Hei. Hei. God morgen alle sammen. Velkommen til dagens frokostseminar. Veldig hyggelig å se så mange så tidlig. Jeg håper alle har rukket å få tatt seg en kaffe, noe å bite i, og er klare for å bli litt inspirert, kanskje lære noe. Mitt navn er Lars-Erik Haustad. Ved siden av å ønske dere velkommen her i dag, så jobber jeg som daglig leder i Know It Experience. Jeg tror ikke det er en overdrivelse å si at data er trendy. Vi samler inn enorme mengder data, og alle ønsker å bli datadrevne. Det er lett å se potensielle gevinster av gode datasett. Men data er jo bare informasjon om det som har skjedd. Det kan være kundene våre, målgruppene, marginene våre eller markedsføringen vår. Gjennom en datadreven tilnærming kan vi effektivisere og optimalisere disse prosessene. Men hvis vi evner å kombinere dette med kreativitet og innovasjon, da kan vi skape magi. Og er det noen som trenger litt magi, så er det retail-bransjen. For her er konkurransen høy, og det holder ikke lenger med en fin reklamefilm eller en god performance-kampanje for å vinne forbrukerens gunst. For de av dere som kjenner oss i Know It, så vet dere at vi trives best når vi kan jobbe interdisciplinært. Og gjerne med relativt vanskelige utfordringer sammen med kundene våre. De to casene vi skal høre om nå, sjekker av på alle disse boksene og kombinerer kreativitet og data på ulike måter. Først skal vi høre fra Avinor, som har brukt et bredt spekter av våre fagområder med mål om å øke fortjenesten fra handelen på våre flyplasser rundt om i landet. Og deretter skal vi høre et prisvinnende case hvor vi har hjulpet komplett bruke data på helt nye måter for å kjøpe inn annonser og øke fortjenesten fra markedsbudsjettene sine. Så da håper jeg vi er klare for takeoff. Ja, jeg kan ikke love at det blir takeoff, men jeg kan love at vi skal snakke litt om det vi mener er Norges viktigste shoppingdestinasjon, og hvordan vi jobber for å utvikle de kommersielle mulighetene på flyplassene. Jeg heter Petter og er kreativ leder i Know It Experience. Jeg har med Silke, som er kommersiell leder i Avinor, og Philip, som er scenekonsulent og jobber med analyse i Know It Experience. Ok, først, hvorfor flyplassene er Norges viktigste shoppingdestinasjon. Og det handler jo litt om inntektsmodellen til Avinor. For det er jo ikke sånn at de pengene som Avinor tjener går til aksjonær eller til holdingsselskap. De går til helt andre formål. Pengene dere bruker på flyplassen går til å drive andre flyplasser. Og Avinor-modellen, som det kalles, det betyr jo egentlig at de fire store flyplassene i Norge er med å bidra til å drive også de 39 andre som i utgangspunktet går i underskudd. Så med Avinor-modellen så har vi muligheter til å ha flyplasser over hele landet, noe som er veldig, veldig viktig for mange som bor her. Og sånn sett så mener vi det er grunnen til at det er Norges viktigste shoppingdestinasjon. Og når det gjelder de inntektene som Avinor har, kommer 50% av disse fra retailvirksomhet og parkering, mens de andre 50% kommer fra flyselskapene som gebyrer og avgifter. Disse kan vi bare i veldig lite grad påvirke, mens retailvirksomhet, som vi har fokus på i dag, altså alt det hva skjer i terminalen, det har vi mulighet til å påvirke. Men før vi går inn i dette, har vi lyst til å vise dere litt mer om selve Avinor-modellen. Vi har faktisk laget en film som forteller om hvor viktig
at man fortsetter å handle på, på flyplassen hver gang man er der. Kommer babyen snart, tror du? Det er litt kjedelig å vente. Dette en beskjed til alle reisende. Pennings går til gate 5, umiddelbart. This is the final call for... Ingrid! Please remove your headset and pay close attention. Skru av alle elektroniske apparat. Plasser bagasjen i bagasjehullen over deg. Fest setebeltet. Kaffe. Te. Kaffe. Ikke forlat dine eiendeler uten tilsyn. We are now welcoming passengers with small children. Boarding complete. Så Avinor-modellen, den bidrar til at vi da kan ha 43 flyplasser som lar oss leve i hele landet. Og det tror vi, ja, det føler vi en bra ting at man kan være enige om, særlig de som bor liksom nord for Sinsenkrysset. Så vi tror vi heldige som har en Avinor-modell i Norge. Det har vi ikke i Tyskland, der Nei. Silke kommer fra. Ja. Tyskerne, de pleier jo å ha koll på det mye, og det pleier du også, Silke, å ha. Men når det kommer til å bygge ny flyplass, spesielt i Berlin, så har de ikke så koll på det. Jeg vet ikke om noen har vært på den nye flyplassen der, som da heter Berlin-Brandenburger Willy Brandt Airport. Men det flyplassen der alt som kan gå galt, har gått galt. Den flyplassen da ble til slutt åpnet 9 år etter først tenkt. Og det er laget en hel podcast om alt det som gikk galt, og det er veldig, veldig mye. Så hvis dere skal kose dere ordentlig med noen som har fucka opp, så hør på How to Fuck Up an Airport. De prøvde å åpne flyplassen 7 ganger, første gang i 2012, og den ble til slutt åpnet i 2020. Av alle de tingene som gikk feil, så er det kanskje en ting i sånn Avinor-perspektiv som vi synes er spesielt ille, og det er at de begynte å bygge en flyplass helt uten noe butikklokaler i det hele tatt. Det var ikke satt av 1 meter til tax-free ingenting. De valgte nemlig en arkitekt som heter von Gerken, som var motstander av kjøpe sentrifisering av flyplassene, så de begynte å bygge uten at det var satt av noen ting. Så kom denne Brandenburger kommune inn på banen og sa at har de ikke satt av noen ting til butikklokaler? Da har de begynt å bygge. Og vi vet at det er 50% av inntektene på flyplass kommer fra retailvirksomhet, så da fikk de litt panikk. Så da bygde de en egen etasje oppå det første for å få butikklokaler. Så totalarealet gikk da fra 200 000 kvadratmeter til 340 000 kvadratmeter. Og nå er den største flyplassen i Tyskland, og det var det ikke meningen at det skulle være. Så jeg tenker jo, i Avinor-sammenheng, så vet jeg ikke om han Gerken hadde fått så mye jobb, for vi er jo litt avhengig av å ha arealer å utvikle for at vi skal drive inntekter til Avinor-modellen. Ja, akkurat. Jeg kommer jo fra Tyskland, men jeg kommer ikke fra Berlin-Brandenburg Airport, som bare litt sånn, det finnes håp for Avinor. Vi har store ambisjoner. Avinor er jo et selskap som mange andre jo også i disse dager, eller i denne tiden. Vi er jo i en endringsreise, også særlig i forhold til kommersielle. Vi er et selvfinansiert selskap, så vi drifter alle disse flyplassene, men samtidig har vi jo, altså koster det jo også å drifte flyplassene og bygge flyplassene og utvide flyplassene. Men ambisjonen vår opp mot 2030, og jeg nevner senere hvorfor 2030, er at vi ønsker til å bli Nordens mest attraktive markedsarena. I den sammenheng har vi fokus på de 4 store lufthavnene, Oslo, Bergen, Stavanger og Trondheim, men selvfølgelig med stor avstand til Oslo, dette er jo denne maskinen, kommersielle maskinen som vi jobber med. Kanskje på sikt om noen år får vi en 5. stjerne på plass, fordi vi har jo en nordnorsk ledestjerne nå, og det er Tromsø, som hadde jo en voldsomt økning i forhold til internasjonal turisme og passasjerer i terminalen med et Inor-lyssesong direkte ruter til alle europeiske hovedstader, og det betyr jo også fra et kommersielt perspektiv at denne flyplass blir jo mer og mer interessant.
Vi går ikke inn i alle detaljer her, men kun å vise litt, ja, du får litt bedre forståelse rundt butikkstørrelsen som vi har. Når det gjelder de kommersielle konseptene på Avinor sine flyplasser i terminalen, dette ekskluderer flyselskapene og alt hva skjer utenfor terminalen, som parkering, billeie, taxi, hoteller. Da har vi rundt 40.000 kvadratmeter kommersielle arealer som vi disponerer. Vi har 61 serveringssteder, 9 taxfree-butikker, 29 kiosker og 25 butikker. I tillegg har vi lounger, pop-up-butikker, vi har frisører, vi har manikyre, pedikyre, apotek. Altså vi har nesten egentlig alt på plass. Når det gjelder tallene fra 23, og også her, det er kun alt det som skjer i terminalen. I 23, som har vært det første egentlig ekte året etter pandemien, hvor vi fortsatt ikke har vært tilbake til 2019-nivå, men tross alt ser man her at vi har 35,8 millioner passasjerer på flyplassene våre, med en omsetning fra 7,3 milliarder. Og det er en ganske stor butikk som vi driver med og jobber med fra et kommersielt perspektiv, som ofte de fleste som ikke jobber i flyplassverden er ikke bevisst om at det er egentlig en ganske big business som vi driver med på flyplassnivå i forhold til det kommersielle. Ja, hvordan jobber vi å øke inntekten, og hva legger vi Avinor inn i kommersiell utvikling? Nå er det jo sånn at det gjelder jo alle retailere, og så vi merker at vi lever i en utfordrende makroøkonomiske bilde og tid. Vi er jo akkurat i like grad rammet som alle andre år. Vi ser at vi opplever og føler på kroppen at forbrukeratferdene begynner å ha endret seg og begynner i enda større grad til å endre seg. Vi også ser nye passasjersegmenter i terminalene som vi må ta på alvor og seriøst. Og det er hos oss hadde vi hatt størst vekst hos unge reisende, og de unge reisende blir jo om noen år de mest kjøpesterkeste gruppene, men de blir jo vokst opp i en helt annen måte i forhold til digitale kanaler, i forhold til behovene og sånn, enn de reisende som er nå de kjøpesterkeste, og det gjelder særlig den holdning opp mot tradisjonelle flyplassbutikkene og tax-free. Så det er jo en helt ny forbrukergruppe som har helt andre forventninger til oss. I tillegg er det også sånn at vi har jo prognostisert at vi får rundt 80% vekst av utenlandske turister på tvers av Avinor flyplassene, og det ser vi allerede nå at de har kommet. Og med en gang man har mange utenlendinger inn på flyplassene, går shopping ned. Fordi vi har jo enn så lenge kun jobbet med norske målgrupper. Det er norsk språk i terminalen, det er produktsortiment som er skreddersydd eller tilrettelagt til norske reisende, men ikke til utenlendinger, som ofte har litt andre behov. Så det er jo noen som vi jobber sammen med våre partnere ganske voldsomt til å nå disse målgruppene. I tillegg er det jo sånn, altså vi prøver å jobbe kommersielt, men samtidig er vi et statlig selskap, så vi er jo utsatt til stadig endring i rammevilkårene, som gir oss en viss kompleksitet. Og det kan jo gå i en positiv retning, er det jo sånn, for eksempel, vi fikk jo nylig en beslutning rundt noen nye tollbeslutninger, som føres på sikt til at tax-free kan selge flere varer enn de selger i dag, som for eksempel delikatesser og noen del av dagligvarer, som er bra. Men hvis politikere beslutter at man ønsker å kutte ned tobakskvote, da er det en voldsomt påvirkning og konsekvenser til våre inntektene, og vi må jo finne andre måter til å tjene penger. Så da er det jo for oss sånn, hver krone og hver øre teller i den sammenheng. Så dette er jo en kompleksitet og noen utfordring, som vi også i veldig lite grad kan påvirke, men vi bare må håndtere og prøve å styre oss inn i den situasjonen. Vi prøver å adoptere kjøpesenter og retail-metodikk i den måten vi jobber. Men samtidig er vi ikke en retailer. Vi selger ikke varene selv, altså er vi noe. Og vi jobber gjennom partnere. Og når dere ser senere noen eksempler fra kommersielle aktiviteter, er det sånn at altså som Avinor har laget, i forhold til for eksempel kjøpesenterkampanjer,
kan vi, altså vi kan ikke lage en kampanje og si at nå partnere, nå driver vi med dette, og dere må være med. Så det et helt økosystem og et fellesskap og et samfunn som man nødt til å dra med, også til å sikre at partnere tar de aktivitetene inn i driften sin til å skape jobbe for mer seg og oppseg. Så det er en utfordring, men det er også en veldig spennende utfordring. I dag har vi tenkt at vi toucher fire tiltaksområdene som vi jobber med. Det er effektive kampanjer, attrahere spennende kommersielle aktører, bedre arealutnyttelse og tett samarbeid med partnere. Og da har vi, Petter, ja. Første. Det er som du sikkert sier at vi er opptatt av å bli sett på som veldig attraktivt sted å handle. Handlereisen til de som er på flyplassen er jo noe helt annerledes enn de fleste andre kundereiser. Men vi er opptatt av å sette det i et modus når de kommer til flyplassen og tenker at her er det et bra sted å handle. Og at de kanskje da begynner å åpne lommeboka som om de er på ferie allerede i det man kommer til flyplassen. Send him over things, special lamba, special lamba, special lamba. Over things, special lamba, and the happier we shall be. Send him over love together, together, together. Over talk together, and the happier we shall be. Cause your friend is my friend, my friend is your friend. Yes. Og så er det naturlig at for å øke den kommersielle topplinjen, så henger det på å ha effektive kampanjer. Og så her har jo Avinor vært med på en reise i ulike kreative uttak. Og det har gått fra å være mer generiske uttak til å være mer spissede og behovsstyrte. Eksempelvis her hvor man kommunisere mer pris og håndfaste produkter som man finner på flyplassen. Og det vi selvfølgelig ser er at her kommuniseres det jo en rekke forskjellige uttak på mange forskjellige flater. Det er mange forskjellige kampanjer på mange forskjellige kanaler. Og det er i det hele tatt en veldig stor kompleksitet i all kommunikasjonen som Avinor driver med. Og her også, så ser vi jo bare toppen av isfjellet som representerer noe av all den kommunikasjonen som Avinor og partner driver med. Så det store spørsmålet er hvordan man skal klare å konvertere all denne kommunikasjonen, all denne bruken av markedsmidler, ned til noe håndfast. Hva er det man faktisk sitter igjen med? Hva er det Avinor sitter igjen med etter all denne innsatsen? Og det er det jeg kort tenkte å dra gjennom nå, nemlig hvordan målet optimalisere markedsføringen. Hvordan kan vi sannsynliggjøre at Avinor, og på grunn av det de gjør, sitter igjen med noe på andre siden etter å ha brukt masse tid og energi på kommunikasjon mot et ganske komplekst landskap bestående av mange ulike segmenter. Så ønsker jeg at vi først ser for oss at man sitter i et type beslutningsrom. Man kanskje kan se for seg at man er vedkommende på slutten av dette bordet, og at man skal legge fram kanskje et underlag, noe dokumentasjon på hvordan en markedskampanje har gått, og noe planverk for hvordan veien videre skal se ut. Dersom man alene tyr til visninger, impressions og kommentarer på sosiale medier, så stiller man jo ikke nødvendigvis så godt. I et sånt type rom så er man nødt til å snakke et mer forståelig språk. Man er nødt til å snakke i mer kvantitative termer og tall, som andre, kanskje uten markedsføringsbakgrunn, har en forståelse for. Så da liker jeg å si at altså, bedrifter som ønsker vekst, man må ha de verktøyene for å forstå hva som faktisk driver salget. Vi vet at salg kan skyldes mange forskjellige ting. Dersom et salg går opp, så kan også det skyldes helt andre ting. For eksempel makroøkonomiske betingelser, det kan være endringer i kvoter og så videre. Og per i dag så er egentlig det eneste gode verktøyet for å forstå hva som faktisk er driver i salget, det er salgsmodellering. Og kort sagt så er salgsmodellering en metode
Det økonometri. Man kjører regresjoner og lager en modell som prøver å etterligne virkeligheten. Og det man gjør, det å prøve å skille ut hva som markedsføring og hva som annen type salg. Typisk et basesalg, og hvor det også kan være eksterne faktorer som påvirker. Og det salgsnedbryting. Da ser man på hva av salget som skyldes markedsføring, og hva som skyldes andre ting. For det jo sånn at hvis salget øker 5%, så kan det være en rekke forskjellige årsaker. Det kan være endringer i underliggende forbrukeratferder, og det kan være endringer i regulativer. Og så har man også interessert i å vite, dersom man investerer mer penger i en gitt kampanje, eller i en gitt kanal, hva den videre oppsiden? Er det en oppside? Hva egentlig marginalnytten av å bevilge mer midler til en kampanje eller en kanal? Og det bruker vi responskurver til. Og helt sentralt også, dersom vi i det hele tatt bruker mer penger og markedsmidler til markedsføring, hva det vi får igjen? For hver krone investert, hva det vi sitter igjen med som et selskap? Og det det salgsmodellering gir et godt bilde på, og i den sammenheng et veldig godt verktøy, som selvfølgelig skal bruke samme andre ting, men helt sentralt i å gi det kvantitative informasjonsgrunnlaget. Og så spørsmålet hvordan typiske tall da, kan se ut. Og for Avinor så har vi kjørt salgsmodellering på sommerkampanjen, som var nå i sommer. Det vi så, det var at markedsføringen fra 2022 til 2024 har gått opp eksponensielt, og at det bare fra 2023 til 2024 var en firedobling i kundemassen, som markedsføringen klarte å hente inn. Så da representerer dette 184 000 kunder, altså passasjerer som legger igjen penger med en handlekurv. Og så har vi 6 kroner. Vi ser at fra modelleringen og analysen vi har gjort, vi ser at hver passasjer i snitt bruker 6 kroner mer. Og i sommerperioden så det altså 10 millioner passasjerer på de 4 store flyplassene. Så da kan man ta regnestykket selv på litt betydningen av den markedsføringen og verdien av det. Og så har vi 7 kroner. Det at for hver krone som Avinor har investert, så får de 7 tilbake som topplinje på tvers av de 4 store flyplassene. Så dette egentlig uttak og analyser vi har gjort, bare for å illustrere litt hvordan vi har brukt salgsmodellering, altså for å finne hva som har vært konkrete effekter fra de kampanjene som har kjørt i sommerperioden. Og så det viktig å understreke da, at på samme måte som det har vært en reise i de kreative uttakene, så har det absolutt også vært det med den datainhentingen og modelleringen vi har gjort. Og det jo sånn at år for år og litt steg for steg, så ønsker vi hele tiden å bli bedre på det vi gjør, og få mer presise data som best mulig kan liksom representere virkeligheten som Avinor har. Og at vi kan isolere at dette markedsføring, dette skyldes andre ting. Det da vi står støtt på et solid grunnlag, hvor vi kan da fatte mer operative og taktiske beslutninger, men også de litt større strategiske. Så vi ser at vi må bygge modenhet. Folk må forstå hva det betyr å være i en datadrevet organisasjon. Vi er hele tiden på jakt etter kvalitetsdata. Det må være granulære data som strekker seg over tid, og som gode til å representere det de faktisk skal. Det fordrer veldig godt samarbeid på tvers av avdelinger, som også skal ha den forståelsen og modenheten. Man må ha gode rutiner for innsamling av data, for lagring og analysen av data, og selvfølgelig også på sikt automatisering. Vi ønsker jo at modelleringen skal gå så fort som mulig. For jo fortere vi har det informasjonsgrunnlaget, jo fortere kan vi faktisk agere og treffe noen gode beslutninger for hva som skal skje veien videre. Så jeg tror samlet sett, med de kreative uttakene og mye av den modelleringen vi kjører, så dette veldig gode tiltak og helt nødvendig. Da. I hvert fall i en tid nå, når vi ser at det skjer raske endringer, og at raske endringer en ny normal.
da må vi kunne ha et solid datagrunnlag for å fatte de beste beslutningene. Ja, det jo, vi jo i gang til å bygge markedsføring som et strategisk verktøy til å bidra til topplinjen, til salg. Og da en innsiktsbasert tilnærming og salgsmodellering essensiell. Og særlig når man prater med ledelsen utenfor markedsføring, som bør være med på den reisen, at man bør investere penger i markedsføring til å tjene penger. Det litt tilnærming vår. Neste punkt jo at vi jo avhengig til å nå de store ambisjonene som vi har, at vi ønsker jo å tiltrekke oss spennende kommersielle aktører. Hvor også alle disse nye målgruppene og med de nye behovene og sånn, hvor de godt resonerer med. Da har vi jo et langsiktig løp. Det jo klart, vi statlig, vi har store tilbudskonkurranser, det 5 års varighet i kontraktene. I den sammenheng det jo også sånn at å gjøre store grep hos oss, det skjer bare hver 5. år, når det blir sydlig til forbrukere. Så vi kan ikke dessverre være så kjapt og rast som en vanlig retailer ofte kan. I den sammenheng jobber vi akkurat nå, har vi jo neste store utskiftning mot slutten 26 og 27. Da utgår tax-free-kontraktene og noen av retail-kontraktene, og det betyr jo også at vi allerede nå har begynt å jobbe med strategier, hva vi egentlig ønsker, hvordan ønsker vi å utvikle arealene våre, hvordan kan vi fortette arealene, hvordan får vi enda mer funksjon ut fra dem. Og vi har selvfølgelig også begynt med markedsdialog med aktører her i Norge og internasjonalt til å gjøre Avinor og særlig flyplassene bedre kjent i de fagmiljøene i forhold til prospecting, fordi vi ønsker jo å ha god konkurranse. Altså at det mange spennende aktører som Delta, så det ønsker vi. Men det jo lange og tunge løp, og det jo ikke alle aktører som kan være med til sånn tilbudskonkurranse, fordi det stilles jo ganske høye krav til dem også. Og vi har nå de rammebetingelsene som vi har, men også her ønsker vi i den grad som mulig til å være også i fremtiden en agil og dynamisk markedsplass for mindre aktører. Og da har vi siden 2022 har vi kommet opp med et nytt konsept, og det pop-up-konsept på OSL, hvor vi ønsker eller gir plass til norske merkevarer, hvor vi i den sammenheng ønsker å teste nye varegrupper, som vi ellers ikke selger på flyplass. Som for eksempel hadde vi hatt F-tier i sommeren hos oss, hvor vi har jobbet med vintage-klær og vintage-produkter, og se om dette kan fungere i en flyplass-sammenheng, og om vi også klarer den logistikken og sånn, som denne type varer krever. Og da har vi her også en casebeskrivelse om hvordan vi jobber med disse norske merkevarene. Vi synes det var veldig spennende når Avinor åpner opp for mindre aktører på flyplassen. Da utnytter man altså arealer som på flyplassen, men som aldri har vært butikklokaler tidligere. Og så det som Silke sier, at da vi jo opptatt av å få spennende aktører inn der, spennende norske merkevarer, og tiltrekke oss de. Og da måtte vi spisse oss direkte inn mot de, og vi gjorde en direkte henvendelse til merkevarer som vi følte var spennende å få inn, samtidig som vi gjorde prøvde å få et bredere tilfang også, men vi spisset oss inn med en analog, vanlig DM-løsning, kan vi vel si, for å tiltrekke oss pop-up-aktører. I 2023 etablerte Avinor et nytt butikkonsept på Oslo Lufthavn. Vår oppgave var å fylle flyplassen med flere av landets mest spennende merkevarer. Løsningen ble basert på innsikten. Et vellykka møte mellom folk og merkevarer inkluderer gjerne en shoppingpose. Avinor presenterer The Pop-Up Bag. Vi lagde skreddersydde utsendelser til potensielle samarbeidspartnere, som dukket opp på pulten til utvalgte gründere, designere og markedsjefer. I posene fulgte et tilpasset brev og helt egne printuttak til hver av mottakerne, slik at disse kunne forestille seg sin merkevare på flyplassen. De fikk også en link til nettside der de kunne bli inspirert av allerede etablerte pop-up-konsepter. Alt med mål om å få flere til å ville eksponere seg på Norges største knutepunkt. Etter 2 uker hadde 70% av mottakerne av posen takket ja til videre dialog, og flere står nå på venteliste.
Slik ga vi flere norske merkevarer luft under vingene, og de reisende fikk oppleve en spennende shoppingdestinasjon. Allerede før avreise. Ja, nå kommer vi til den siste, som jeg, altså ikke helt det siste i presentasjonen, men det var jeg presenterer. Dette er jo egentlig backbone og backbone fundamentet til det hva vi driver med sammen med partnere. Vi er jo helt avhengig av en god relasjon og tett samarbeid med dem. Hvis ikke, da kan vi egentlig gå hjem, fordi vi er jo ingenting uten våre partnere. Og her har vi jo en tilnærme. Vi prøver jo også til å tilnærme oss så helhetlig og integrert som mulig gjennom hele den B2B2C-kundereisen. Fordi verdikjeden, fordi her jobber vi jo på et B2B-nivå sammen med partnere våre, men vi ønsker jo at disse tiltakene der bidrar jo til økt salg og god forretning. Vi sier at vi ønsker å være tilrettelegger for gode handleopplevelser, men det krever jo også at vi er en dynamisk partner til partnere våre. At vi er ikke denne tunge gårdseier som er komplisert med mye byråkrati, men at vi gjør prosessene enklere, at vi gjør det enklere å dele innsikt på tvers, at vi lærer av hverandre, og at vi drar ned alle disse, automatiserer alle disse unødvendige prosessene, hvor partnere ofte bruker mye tid til å rapportere til oss. Da jobber vi med tiltakene som partnerportal, som kommunikasjonsportal, leietakertjenester og alt mulig. Det er jo en ting av den. Så da får de mer kvalitetstid til å jobbe med et kommersiell utvikling. Men det er jo også sånn at vi i forhold til markedsføring, vi sier jo vi er et kjøpesenter, så vi går ut, når vi går ut med Avinor avsenderaktiviteter til å løfte helheten og bredden av de tilbudene som vi har. Men vi støtter jo også på kategorinivå, hvor vi som Avinor er ikke synlig, men hvor vi jobber med kampanjene, fordi vi vet at det er viktig at partnere på kategorinivå er veldig synlig, fordi vi vet jo at dette attraherer kundene flest i forhold til å øke kundeandelen, er kategori kommunikasjon veldig viktig. Og det vet vi blant annet fra salgsmodellering. Og da har vi denne sommeren testet ut et samarbeid med TRN Tax-Free, en kampanje som vi har laget med avsender Tax-Free. Da skal det sies at i fjor så økte jo salget i Tax-Free, altså solgelig Tax-Free med 9%. Og det har man jo da kalkulert tilbake at det var mye denne Moxnes-effekten. Når folk får vite at man kan kjøpe eller stjele briller på flyplassen, så gir det en effekt. I år så lagde vi en litt annen kampanje som gikk jo da i D2-magasin og ganske tungt på flytoget for å sette folk i shoppingmodus når man kommer til flyplassen. Og uten at vi har nå helt i mål med å isolere reklameeffekten, så kan vi si at det har også økt salget på flyplassen og solbriller ganske betydelig. Da. For det er jo akkurat dette mellom trendbevisste spesielt og versus barnefamilier, hvor man skal legge inn trøkket. For vi vet jo det at trendbevisste reisende de legger inn mer penger på flyplassen. De har en åpnere lommebok, mens barnefamilier har en helt annen modus når de er der. Og når det kommer til barnefamilier, så vet vi at det er faktisk bare 1 av 4 barnefamilier som legger en penger på flyplassen i hele tatt, noe vi synes er helt utrolig. Jeg kan ikke skjønne at man ikke kjøper en tyggis eller at man kjøper noe å drikke, men sånn er det en gang. Og da må vi tenke, hvordan kan vi få barnefamilier til å liksom sette av tid til å handle? Så i år så gjorde vi en aktivitet som kanskje kunne frigjøre litt tid til mor, hvis resten av familien sitter på restaurant, eller far, ved at vi delte ut et hefte, og så brukte vi disse 2 nye maskottene i året for å gi litt rom til å eventuelt handle på flyplassen. Så disse nye maskottene våre er også med ganske mye rundt på flyplassen og viser vei, og det skal gjøre det hyggeligere for barnefamilier generelt, og de viser også, vi prøver ikke å bruke de veldig kommersielt, men de er med på å skape en bedre opplevelse for de reisende.
Og så det jo som som Silke også snakket om at vi har fått en ny veldig stor målgruppe på flyplassen. I år så økte antall utenlandske turister med 80%, og det var allerede ganske stort i fjor. Ja. Så vi fant ut at i år så måtte vi ta den målgruppen ordentlig på alvor. Så for å få de til å handle, så ville vi spille på, selvfølgelig vanligvis så bruker man jo norsk natur og scenic roads og alt mulig sånn, men vi tenkte vi må jo kunne klare å få oppmerksomheten til utenlandske turister på en annen måte. Så jeg synes vi har en ganske tøff markedsjef som var med på det her, men vi brukte i hvert fall en helt annen inngang til å snakke om norske merkevarer enn det som vanlig, tror vi. Og vi har også fått veldig mye oppmerksomhet rundt dette caset her, og vi har jo også i saltmodellering sett at det har fungert veldig godt. Så dette der sitter vi skal vise i dag, så her kommer det. Det ble ikke så mye ballonger på flyplassen i år, men vi fikk et litt annet uttrykk. Det er jo det, litt av hvordan vi jobber med det fysiske retail på flyplassen. Og så skal da Simen André Hansen snakke litt om hvordan vi utnytter digitale muligheter da for komplett. Yes. Velkommen til den gule delen. Har vi vært liksom i det mørke med masker og alt, så nå skal vi over til den gule delen. Jeg tenkte jeg skulle fortelle, jeg skal fly gjennom, jeg skal prøve å fly gjennom litt av en litt mer digital samarbeid vi har gjort og jobbet med. Dette et partnerskap mellom Komplett og Knowit som har pågått i ganske mange år. Vi en partner med Komplett-gruppen på veldig mange forskjellige ting. Også på rådgivning og uttak i digitale kampanjer. Så dette et case om en suksesshistorie på et av de uttakene, hvor vi har sett litt på hvordan Komplett jobber med de digitale markedsføringskampanjene sine. Og så tenker kanskje mange, ok, Komplett, de jo bare pure online-spiller, men det man kanskje glemmer litt jo at nå Komplett en litt større familie om dagen. Komplett nå også nett og nett. To arge konkurrenter før, som nå under samme paraply. Komplett jo både i B2C og B2B-verden bare online, mens nett og nett jo også en del fysiske butikker. Webhallen, som et svensk brand som kanskje ikke så mange kjenner her, men veldig stor i Sverige, har også veldig mange fysiske lokasjoner. Men det vi har gjort i denne casen at vi har jobbet med alle Komplett-brandsene, både i B2C-segmentet, i B2B-segmentet og i det som distributørmarkedet deres. For det vi så på sammen Komplett, og som i forlengelse av det som Philip har snakket om, jo at vi i Komplett-systemet har ganske mye data. Vi samler inn ganske mye data, og vi ser på hva kan vi bruke denne dataen til. Så det vi så litt på var i
tilbake i 2023, kanskje også tilbake i 2022, vi så at der hvor Komplett bruker ganske mye penger på digital markedsføring, så bruker de veldig mye penger i Google-søk, de bruker veldig mye display, de bruker veldig mye i de digitale kanalene. Og en av de utfordringene med det at disse kampanjene veldig styrt mot å drive høy omsetning. Og i en liksom veldig god hverdag med makroøkonomiske ting som på plass, så jo omsetning veldig bra. Men Komplett lever i et veldig presset marked, de har veldig sterk konkurranse på pris, og omsetning ikke nødvendigvis det du alltid jakter etter. Så når det ble litt trangere tider og folk kjøpte mindre, så flyttet på en måte fokuset seg fra å drive omsetning til å tenke på, ok, men hva det vi faktisk sitter igjen med på bunnlinja? Så det vi så som et stort problem var at all den kampanjen som Komplett kjørte var optimalisert og tunet og fida inn i markedsføringsverktøyene for å bare drive omsetning. Men de som kjenner til en del av produktene i disse segmentene vet at det ikke så veldig mye penger å tjene på å selge iPhones, for det veldig prispresset, det syltynne marginer. Så vi hadde en god runde på hva det vi vet, hva det vi har av data internt i bedriften, hva det vi vet fra markedsverktøyene, og hva det vi kan bruke denne innsikten til. Så utifra det så bygde vi oss en hypotese om at hva om vi kan ta den digitale markedsføringsmodellen vår, som i dag tunet veldig på omsetning, og heller styre den mot profit. Vi vet allerede at vi har internt i Komplett ganske god oversikt over hvor mye penger tjener vi per produkt, mens alle kampanjene som vi kjører i den digitale verden styrer egentlig bare mot omsetning. Og det litt sånn, kanskje en hemmelig svakhet som nå har blitt litt mer kjent med de digitale verktøyene, at omsetning liksom kongen. Det return on investment, og da det veldig ofte bare return on investment på å generere omsetning. Så det vi prøver å demonstrere liksom, okay, hva betyr dette for Komplett? Jo, det betyr helt konkret at hvis man har to produkter man ønsker å markedsføre, Komplett markedsfører veldig direkte på produkt, de gjør mye retargeting, de prøver å treffe deg med hva det du ønsker å kjøpe. Så i et scenario hvor du har to produkter, du har en TV og du har et headset, som har en stor prisdifferanse, prisen på TV-en 10 000, headsetet koster 1000, og marginen på TV-en 5%, marginen på headsetet 50%, så det betyr at på det å selge disse to produktene, så vil Komplett tjene 400 kroner uavhengig av hvem av de produktene det selger. Men i den tradisjonelle markedsføringsverden så jo 10 000 10 ganger så mye som 1000. Det funker også i vanlig matematikk, ikke bare i markedsføringsverden, men i en omsetningsbasert modell, så vil alltid algoritmene til disse verktøyene prioritere å selge den TV-en, fordi da har du omsatt for 10 ganger så mye. Så uansett hva vi gjør her, så vil de tradisjonelle Google Ads og alle display-annonsene vil si sånn, ok, men da bare gi folk mer TV, for det TV-er vi omsetter mest for. Men her vil du tjent like mye penger på de. Så vi ønsker å flytte fra en revenue-basert, omsetningsbasert, til en profit-basert. For da ser du plutselig, ok, men jeg tjener 400 på begge, da må de vektes likt. Og så det veldig mange kategorier i dette spaces hvor lavere verdiprodukter har mye høyere margin. Det mye white label produkter, det mye tilbehør, mye annet som du tjener mye mer penger på enn å selge en TV. Men så vil du heller ikke vekte sånn at du bare skal selge USB-kabler, for det ingen som så veldig interessert i å kjøpe liksom 20 USB-kabler, så du må vekte de likt. Så det vi brukte en god del tid på her jo, ok, vi må skyve all markedsføringen vår fra omsetningsbasert til profittbasert. Og det høres jo i teorien ganske enkelt ut, det jo bare å skru det om. Men så krever det en god del da, fordi for det første så har jeg Komplett en veldig bred katalog med produkter. Du må ha god innsikt i produktdataene dine. Komplett har ikke en kjempestor katalog, men en OK stor katalog, 20 000, 15 20.000 produkter. Så det krever en del innsats i å finne ut, ok, hva det vi faktisk tjener på alle disse produktene. Og i den veldig enkle verden så det jo veldig enkel matematikk å si, ja, innkjøpspris og utsalgspris, så tar du diffen mellom de to, og da har du på en måte hva du tjener. Men så enkelt ønsker vi ikke å gjøre det, og det jo fordi så enkel dessverre ikke verden, så vi har brukt sammen med Komplett ganske mye tid på å finne ut, ok, hva det vi faktisk tjener på de produktene. Så inn bak de tallene som
marginen og profitten, så har vi kalkulert inn ganske mye forskjellig. Det bare raskt. Oversikt over de som veldig glad I SAP, kjenner en SAP-koder, dere andre kondolerer, for, som ikke trenger det. Men det vi så litt på var, ok, vi har innkjøpspris, vi har utsalgspris, men vi ønsker også å kalkulere inn hvor mye koster det å ha det på lager, hvor mye koster det å betale moms på det, hvor mye koster det I alle mulige avgifter, for å få et faktisk reelt kost. Per produkt I hele katalogen. Så man har brukt ekstremt mye tid på, sammen med innkjøperne I komplett, sammen med produsenter, sammen med leverandører, å finne ut okay, hva den faktiske kostnaden å ha dette ene produktet I hylla I lagret, skippe det ut til kunden og hele regla. Så jeg prøvde å kalkulere inn alt fra kickbacks og alle mulige metrikker for å få et faktisk reelt tall på det. Så det en prosess som tok kanskje veldig lang tid. Det her du liksom innsatsen I jobben ligger, å finne ut og ha gode tall på produktene dine. Og så det jo å operasjonalisere det. Det vi gode på her I Knowit jo vi kan levere ganske mye. Vi kan hjelpe folk med denne innsikten. Vi har hjulpet dem med dette. Og så det jo å operasjonalisere dette også. For vi ønsker jo å ta dette ut, så at alle kampanjer som kjører digitalt også skal ta I bruk denne dataen. Og så det jo sånn, for de som veldig inne I det tekniske på digital markedsføring, så skjer jo mye av dette budgivingen og kjøpingen skjer I browseren hos brukeren. Og det siste komplette vil, og det siste vi vil, jo å eksponere disse tallene for alle konkurrentene. Så vi trenger å liksom gjøre det litt skjult I bakkant, sånn at disse tallene bare puttes inn I budgivningen til annonseverktøyene, ikke ligger ute på nettsiden, sånn at Elkjøp kan gå inn og si sånn, ja, ok, men... Har dere så god margin på den TV-en, da skal vi også ringe Samsung og klage på at vi må ha bedre innkjøpspriser. Så rent teknisk bak dette jo at vi har brukt ganske mye energi på å bygge en rigg som gjør nå at alle handlekurver som kjøpes I komplett nå kalkuleres I sanntid. Summen av alle produktene, hva salgsprisen på denne handlekurven etter at du har lagt til kuponger, etter at du har lagt til kundespesifikke priser, og hva det I dette øyeblikket med den statusen vi har på lagret, hvor mye tjener vi på denne handlekurven. Alt dette har vi bygd en rigg for som gjøres I bakkant, så hver gang den kurven kjøres og sendes inn I budgivningsmodellene til annonseverktøyene, så får du en feedback med en gang som sier så mye penger tjente du på den handlekurven per produkt, sånn at disse vanlige algoritmene til Google Ads, til Display, til alle annonseverktøyene kan optimalisere for det. Så dette skjer helt på baksiden og helt sømløst, og skjer imponerende nok I sanntid på alle produktene. Og resultatet av dette jo blitt ganske bra, må det være lov å si. Vi satte opp dette og rullet det ut for komplett.no I starten av 2023, og så begynte vi å måle tallene. Og det vi så ganske raskt var jo at dæven, dette var imponerende resultat når vi benchmarket det mot våre egne AB-testet kampanjer, vi benchmarket det mot bransjetall, og vi så at vi klarte å faktisk dra inn så mye som 75% mer profitt på å gå fra den omsetningsbaserte modellen til den profittbaserte modellen. Og så kom ikke det på bekostning at ja, men der det bare solgt mindre produkter og solgt mer høymarkedsprodukter. Nei, da, vi har også økt den generelle omsetningsverdien fra disse kampanjene med 39%. Og så økt på alle de andre parametrene I en periode på, jeg tror vi benchmarket over 8 måneder, bare for å ha liksom, god nok at det ikke var en isolert en kampanje-ting. Det har jo nå gjort at denne modellen det nå alle komplettbutikkene, B2C og B2B, bruker dette som nå sin default måte å gjøre digital markedsføring på. Som også har gjort at NetOnNet, som et søsterbedrift, har også gått over til denne modellen. Så alle selskapene I komplettgruppen nå bruker dette som sin standardmodell for å gjøre digital markedsføring. Og så det jo gøy å se at disse tallene I våre interne tall, og vi veldig imponert over dem, men vi har også sett at jo da, det ganske imponerende også ute I markedet. Vi fikk jo en god del oppmerksomhet I fjor på dette caset når vi presenterte det internt I bransjen og hentet hjem en del priser på performance innovation og best bruk av data, for vi så at
det å faktisk bruke de førstepartsdataene som marginsdata og gode data, operasjonalisere disse sammen med kunden, skape resultater som både imponerte våre bransjekollegaer, de imponerte også Google, som vi jobbet tett med for å få dette til å fungere. De var også veldig imponert. Og det som betyr at nå det flere i Europa som bruker denne modellen. Jeg håper at flere her også tenker i disse baner at okay, omsetning må vi kanskje justere på. Og dette da en kjempegod case. Så dette demonstrerer på en måte litt hva vi kan levere her på huset. Da. Vi veldig gode på, som dere så med Avinor, på å råde og finne strategien og måle den. Men også veldig gode på å bygge tekniske løsninger som tar det ut og faktisk skaper gode resultater. For det nå en gang sånn at alt henger litt sammen med alt. Så jeg tenkte jeg skulle kaste ballen tilbake, gå inn for landing, gjøre en komplett handover tilbake igjen til Petter, som skal dra det gjennom siste. Ja, veldig fin overgang. Nei, men det jo som vi begynte med, at alt henger jo sammen med alt. Vi lever en tid der man må være god på ganske mye for å få ting til å spille optimalt. I gamle dager så holdt det kanskje med en film på TV. Nå det ganske mye skal fungere. Det altså søkemotoroptimalisering, man skal bygge bra portaler, man skal også ha bra kommunikasjon, og det mye ting som må spille sammen. Og det, reklamen da jo det at vi jo et byrå med veldig mange forskjellige fagområder som gode på ganske mye, og så vi ganske gode ting til å få ting til å spille sammen. Så dette at alt henger sammen med alt, det tror vi veldig på, og vi tror også at vi kan hjelpe mange med å få mye til å spille sammen da. Så det var egentlig det vi ville vise dere i dag. Og hvis dere vil snakke med oss om hvordan deres ting henger sammen med andre ting, så må dere gjerne det. Så da har dere litt kontaktinfo om oss her. Så takker vi for oss. Takk.